Fra vårens første avspark til høstens siste kamp blåses av, skapes øyeblikkene. Noen dveler vi ikke så lenge ved. Andre uforglemmelige. Før tippeliga-sesongen 2006 ble sparket I gang, var det de aller færreste som visste noe som helst om Pelle Nilsson. I Skien snakket man om en klassespiller av internasjonalt kaliber. I resten av landet tok det noen serierunder før man fikk øynene opp for den svenske midtstopperen. I oppgjøret mot Lyn den 13. mai presenterer herr Nilsson seg for alvor. Det står 1-1. Kampen tre minutter på overtid, når det smeller fra Pelles kanon. Pelle fra Nord-Sverige kampens store helt. Det så ikke slik ut 81 spilleminutter tidligere. Jeg fikk en dårlig start på kampen. De skårte mål efter 10-15 minutter. Og da var jeg litt sånn slapp I nærkampen mot Paul Vara som skårte. Og det jeg minns I början at faen, det var en dårlig start. Da var det bare liksom å jobbe derfra og försöka göra det bästa som jag kunde resten av kampen. Andra gången var jag jämnt liksom stod och hängde mellan 1-1, 2-1 till dem, 2-1 till oss liksom. Men alla trodde att det skulle sluta 1-1 liksom så men kände att sista minuten att det var dags att kliva fram och göra ett försök, sista försök och Torres får inkast. Zoomen kommer och möter. Torres tar med den in I banan. Och just när han tar med den in I banan så tänker jag liksom att här måste jag visa mig fram för att det är sista sekunderna. Jag vet att domaren snart blåser av. Och direkt när jag visar mig fram så tittar Torres upp. Slår passningen I mitten. Jag tar emot den med högerfoten. För att se om det finns någon som möjlighet att passa. Och sen så beslutar han bara för att skjuta och här fram den med vänstern. Och sen så skjuter jag nästan stilla stående. Ser ganska snabbt att det kommer bli farligt liksom. För att jag får en perfekt båge på bollen, liksom en bra träff. Och så går den ju nästan rätt I krysset. Så som sagt, man har varit helt crazy när det skedde. Nei, det glemmer jeg aldri. Jeg visste at det var kanskje 10 sekunder igjen. Og Odd har ballen bak, eller rundt på midten, og vi ligger greit. Og så angriper de litt på venstresiden, så vender de spillet og går Nilsson litt frem. Han får ballen på rundt 35 meter eller sånt, og det tenker han kan godt ligge derfra. Eller spille han fremover. Og så skyter han. Så skyter han kanskje hardeste skudd jeg har sett. Og den går inn da, jeg tipper at den skyter, så det bare å blåse. Suser rett inn. Midtstopper, som skyter så hardt fra 30 meter og blåser rett inn. Og det sånn der Odd-fans, så det jo fantastisk scoring. Det Lyn-fan, og tida ute, og vi kunne fått det uavgjort. Så det liksom du tror nesten ikke den egen. Hva skal man si? Skal jeg få gjøre om det der 10 ganger, så det ikke sikkert at det blir mål på 9 av dem direkte. Det er veldig sjelden man gjør mål fra det avstandet. Thank you.
Pelle Nilsson blir, til tross for at han spiller midtstopper, Odds toppskårer med 5 mål. Et svakhetstegn for Odds angrepsspill, men også et prov på hvor høy klasse Nilsson holder. Det solide spillet går ikke upåaktet hen. Ja, Odd-treneren sier jo at Pelle Nilsson best på hver trening. Og det forteller meg at vi har å gjøre med en veldig profesjonell fyr. Som selvfølgelig vil ut i verden, som selvfølgelig frister når det kommer tilbud fra Sunderland, som selvfølgelig blir skuffet når klubben synes det for lite penger, og heller vil beholde han for å gjøre en god sesong, men som ikke lar det gå ut over innsatsen på trening. Og det er for meg en profesjonell fotballspiller, og også en, tror jeg, en forklaring på at han kommer til å lykkes. For i det øyeblikket han nå begynner å la sine ambisjoner gå ut over den klubben som tross alt betaler lønnen hans, så trår han over en linje, altså. Og da er ikke det sikkert han blir spiselig for de klubbene som eventuelt i fremtiden skal bla opp millioner for å sikre seg. Han har gjort det veldig bra i år. Han er stor, bra, brukbar i duellspillet. Han er best med ballen. Han er fantastisk god i gangsetter. Han er best som en libero. Han passer bra i Odd, hvor de starter så mye bakfra som det de gjør. Og han er viktig offensiv spiller for Odd. Jeg synes kanskje han var litt bedre defensivt tidligere i år, i våres og i sommer, enn han har vært i høst. Men at han er en spiller som i norsk målestokk, en av de aller beste midtstopper av Dering som jeg synes. I siste seriekamp blir Nilsson for en gang skyld den store syndebukken. Selvmålet 3 minutter før full tid mot start sender Odd til kvalikplass. Men Odd overlever kvalifiseringen og spiller i tippeligaen også neste sesong. Det gjør neppe Pelle Nilsson.